Hei og velkommen til sesong 2 av Rettighetspraten. Geir, er du klar for ny sesong, eller? Ja, jeg er kjempeklar for det. Det er ordentlig gøy, og jeg føler det er viktig å være med på. For det er mange som trenger å få informasjon om mulighetene der ute. Så dette synes jeg er flott å være med på. Og vi har jo en ambisjon om at dette skal være den podcasten vi selv hadde trengt når vi ble foreldre. Hva håper du at folk sitter igjen med når de har hørt på oss? Nei, du vet egentlig at det å få oversikt over mulighetene, og å få litt hjelp til og råd og vink til hvordan man liksom kan komme i en god dialog og få gode tjenester når man trenger det, det er noe alle etterspør når man er i en situasjon hvor man trenger tjenester. Så jeg prøver å bidra med det, og ja, jeg hadde tenkt det når jeg var i den situasjonen og fikk et barn som hadde nedsatt funksjonsevne, og kunne lytte til noen som hadde vært gjennom det, som hadde erfaring og kunnskap, og kunne gitt meg noen råd, så slapp man ikke å finne på alt selv. Alt selv, ja. Ja. Nei, jeg gleder meg skikkelig, og jeg håper vi innfrir, og jeg tenker at det er jo veldig, veldig fort gjort å bli sittende og prate om alt som ikke funker, ja. Men den fella skal vi prøve å ikke gå i. Ja, ja, nei, vi skal snakke om mulighetene, vi. Vi skal snakke om mulighetene. Det er masse flotte muligheter i kommunene i Norge, og i staten når det gjelder disse tjenestene som vi skal snakke om. Så det er mulighetene og hvordan vi kommer dit. Det blir veldig, sammen. Veldig fint. Ja. Jeg er veldig glad for å ha deg med, Geir. Du er... ikke bare et forbilde, men du er jo som et kinderegg. Og med det, det handler jo om, ja, men hør meg ut nå da. Ja. Ikke sant? Du har din erfaring både som jurist og advokat, hvor du jobber med mange av disse sakene. Mm. Du har erfaring som politiker, som også er en viktig del. Mm. Og så har du jo denne egen erfaringen som pappa. Mm. Bjuder du på hele kinderegget under podcast-serien vår, eller? Jo, men jeg tror det at skal man gi... noen fornuftige svar på komplekse spørsmål, så er det jo greit å ha litt erfaring, og ikke minst erfaring med å være i en situasjon som mange mennesker er i, hvor de trenger hjelp. Og det er vi ikke så vant til å spørre om, vet du. Vi kvier oss for det. Men å ha vært i den situasjonen, og så har den erfaringen, tror jeg er viktig. Så nei, jeg skal prøve å bidra så godt jeg kan med kinderegget. Ja. Det tror jeg på. Ja. Men det som er litt kult denne sesongen, er at vi har fått med oss veldig mange bra gjester, så vi er jo absolutt ikke alene. Og i dag har vi med oss både Kim og Lise. Kim, du jobber jo som avdelingsleder og jobber jo hver dag da, for at folk skal få frihet til å leve gjennom BPA. Jeg har faktisk glemt å si hva dagens episode skal handle om. Og det er jo BPA, skal vi starte med. Og da kommer jo du inn, Kim, som både jobber med BPA og lever med BPA. Og du har jo en veldig sterk historie. Kan du ikke dra oss litt gjennom hvem du er? Jo, jeg er Kim, 39 år fra Porsgrunn. Jeg kan jo dra dere tilbake til 2008. Det er der min BPA-historie begynner, da. Sånn smått i hvert fall. Jeg hadde akkurat kjøpt meg leilighet av meg og min datter på 6 år. Så fant jeg ut at jeg skulle kjøpe meg motorsykkel. Og det var jo kanskje ikke det lureste jeg har gjort. For det, jeg kunne liksom ta noen knapp på den gassen, da. Det var enten av eller på. Det er liksom ikke hele bongass. Så du kjørte fort, eller? Nei, jeg gikk fortere enn 260. Ok. Ja, for jeg gikk ikke fortere. Så skal jeg prøve da, litt høy fart igjennom rundkjøringen da, og det gikk gærent, så da traff jeg forhjulet i rundkjøringskanten. Da. Stupte over styret, fløy 60 meter, landet ut på et jorde på nakken, og knakken da. Ja. Og da var det jo selvfølgelig ambulanse, helikopter, rullevål, koma, respirator, operasjon, og våkne opp på Ullevål. Men hvordan er det når man våkner opp og innser at, for det er jo ganske mange elementer i livet som endrer seg? Ja, nei, jeg synes det er litt morsomt egentlig, ja da. For det når jeg våkna, så var det en eldre bror av meg som kom inn som har vært litt sånn små halvgæren og kjørte en motorsykkel selv. Så i det han går forbi, så kommer sykepleierne bort og sier, nå må du komme inn, Kim våkner, så det må kanskje være noe trygge rundt den og litt sånn. Kommer det, så kikker jeg på noe, så ikke si noe til mamma og pappa da, så jeg. Det var min første reaksjon, for jeg skulle bare bli frisk, jeg bare kom ut av en seng og så hjem igjen. Ja. Jeg skulle bare ikke si noe til de da, at jeg var der. For de hadde jo ønsket at jeg skulle selge den motorsykkelen veldig lenge da.
Og som jeg da ikke gjorde da, for det, jeg synes det var veldig gøy da. Men jeg regner med at du ikke greide å holde denne ulykken hemmelig, hverken for mamma eller pappa. Hva var liksom veien etter sykehuset? Nei, jeg klarte ikke å holde det hemmelig, for hele familien satt jo på det pårørende rommet rett ned i gangen da, så vi fikk jo med seg hva som skjedde da. Men da var det jo selvfølgelig det å innse det at man faktisk trengte litt hjelp. Det gikk jo for så vidt greit da. Så var jo det over på til Sunnaas da, og begynne med den der lange opptreningen da, så det var jo en 7,5 måneders tid der, før jeg da kom hjem til Porsgrunn da. Og da var jeg så heldig at kommunen visste rett og slett ikke hvor de skulle gjøre av meg, så da ble jeg plassert inn på et rehabiliteringssenter for eldre mennesker da, mer sånn slagpasienter, brukket lårhalsen på opptrening. Og der ble jeg da plassert i et halvt års tid. For det kommunen rett og slett ikke visste hvor de skulle gjøre av meg. Ja, og det er vel ikke en helt uvanlig. Vi har jo med oss deg også, Lise, som er leder for veiledningstjenesten i Prima Assistanse. Ja. Er det en helt uvanlig historie at funksjonshemmede opplever å bli plassert litt rundt omkring? Jeg vil si at det ikke er uvanlig. Vi hører jo det her ganske ofte egentlig, at veiledningsplikten til kommunen blant annet svikter jo, og at man ikke får nok informasjon når sånt som det her skjer da. Og da er det jo det at det er en prosess for å på en måte finne ut av hvordan tjenester er man, kan man få, og hva er egentlig BPA, og hva skal det fremme? Og det er jo et kjempebra verktøy for å fremme likestilling. Så, og det er et veldig godt spørsmål du stiller, og det er jo litt det vi skal svare ut i dag her. Hva er egentlig BPA? Nå drar jeg inn likestilling, og hva er dette likestillingsverktøyet? Ja, det er jo selvfølgelig muligheten til å få lov til å bestemme mer over eget liv som ligger i det, men det som er kjernen i brukerstyrt personlig assistanse, som BPA er forkortelse for, er jo at man lettere grad skal kunne bo hjemme, skal kunne delta aktivt i samfunnet, selv om man har kommet opp i en sånn situasjon som vi nå har hørt, eller har andre utfordringer som gjør at man ikke trenger praktisk bistand. Og brukerstyrt personlig assistanse kombinert med andre assistanseformer, om det er funksjonsassistanse eller skoleassistanse, gjør jo at mennesker med nedsatt funksjonsevne, utviklingshemmede, i lettere grad kan ta utdannelse, kan komme seg gjennom skoleløpet. Vi vet at veldig mange flere med utviklingshemming og funksjonsnedsettelse faller ut av skoleløpet enn andre. Og komme seg jobb. Og det er klart at det er det vi alle ønsker. Å få lov til å bidra og delta i samfunnet, og i størst mulig grad greier selv. Og da er brukerstyrt personlig assistanse et virkemiddel, sammen med flere andre selvfølgelig, for å få det til. Så det er viktig å være klar over. Og, så det ser vi, og derfor kaller Magne et likestillingsverktøy, derfor handler det om både jobb, skole og deltakelse. Mm. Og det ble jo rettighetsfestet i 2015. Ja. Hvem er det BPA er for? Dette ligger innunder helse- og omsorgstjenesteloven, og det er for de som har et stort helse- og omsorgstjenestebehov. Det er det første. Man midlertidige ting, altså det får man ikke BPA for, men har man en varig skade, sånn som vi hører her, eller er født med nedsatt funksjonsevne, eller har en utviklingshemming, så er det en typisk kandidat. Man sier at i praktisk, da, så mer enn 25 timer omsorgsbehov per uke, så må kommunen dokumentere at andre løsninger er vesentlige eller er billigere hvis man ikke skal kunne ha rett til BPA. Hvor ofte har de greid å dokumentere det? For man hører jo, ikke sant? Det handler om penger. Ja. Nei, det er et veldig interessant spørsmål, fordi at BPA, i hvert fall enkelte kommuner, snakker om at det koster mye penger, men nå har både KS og andre forsøkt å dokumentere at det er dyrere enn andre tjenester, og det har ikke greid det. Så BPA er ikke en dyr tjeneste, men den er organisert sånn at den ligger på siden av kommunens alminnelige tjenester, fordi man kan velge da, kommunen om man vil levere tjenesten selv, altså med egne ansatte,
eller bruke tilrettelegger eller leverandører for å levere tjenesten. Og de aller fleste kommuner bruker da leverandører, for man vet ikke helt behovet selvfølgelig, for det kan oppstå brått og akutt. Så da ligger liksom tjenesten litt på, hva skal vi si, utsiden av det kommunen vanligvis leverer, og da kreves det litt samhandling og litt samordning, og ikke minst refleksjon da, over hva er det som vår innbygger trenger, og hva er behovet. Mm. Og du var jo en innbygger, Kim, og du fikk jo etter hvert BPA. Hvordan var den, skal vi kalle den, reise? Ja, det har vært en reise, det vil jeg si. For det var jo, som jeg sa, jeg bodde jo på det der rehabiliteringssenteret et halvt år. Så fikk jeg til slutt da en kommunal bolig. Og der var det selvfølgelig, startet jeg med hjemmesykepleien morgen og kveld, og så var det innom et par ganger om dagen for å gi meg noen medisiner, men så fikk jeg da BPA, og da hadde jeg sånn, jeg husker ikke, 22 eller 24 timer i uka. Så over 7 dager da, så er ikke det vanskelig matematikk, at det blir cirka 3 timer dagen. Og da brukte jeg jo de da på å dra og handle og lage middag og sånne ting. Så jeg har faktisk handlet hver dag. Mhm. Bare for å komme meg ut. I 3 timer? Ja, nei. Det var jo for å handle og så hjem og lage middag, men for å komme meg litt ut, for da hadde jeg BPA, for ellers i døgnet så måtte jeg jo rett og slett klare meg selv. Og det er ikke så lett da, når jeg ikke har fingerfunksjon, og klart for så vidt ikke åpne kjøleskap engang. Så jeg satt mye i den leiligheten da, til å begynne med da, de første tida da. Og så tenker jeg at noe er liksom nøkkelig, kjernen med BPA er jo den ben, brukerstyringen. Hvor viktig er det å kunne bestemme selv når og hvor og hva? Og ja, det er jo alfa og omega, det vet jo dere selv da. Dere kan jo bestemme over deres liv, og med BPA så er det jo selvfølgelig mye enklere å styre over livet da. Hva jeg vil, når jeg vil, hva jeg vil, i forhold til sånn som, når jeg ikke hadde BPA da, sånn som i starten da, så var det jo begrenset for hva jeg kunne gjøre. Hvis noen ringte at jeg ville være med på ting, det var ikke bare å dra, da var jeg veldig, jeg trengte jo mye hjelp da, men jeg hadde jo litt gode venner da, og familie og sånne ting. Men det var jo en del ting jeg gikk glipp av da. For jeg rett og slett ikke hadde hjelp, og ikke klarte å være av gårde da. Det høres ut som du var litt av en villbass før du skadet deg. Jeg vil jo tro at det kanskje ikke endret seg, selv om man sitter i rullestol. Er det mye som har endret seg? Nei. Klart og tydelig. Nei, det er ikke det. Det er litt fælt å si det liksom, men det er som broren min sa, at han var glad for ulykka når den skjedde med det utfallet som blei. For før eller siden så hadde det skjedd noe, det er ikke sikkert han hadde hatt noe bror. Nei. Det er vel kortversjonen av det da. Og Kim, du leder jo på dine egne veien og er sjef i eget liv, og du og jeg, Geir, vi har jo ledet BPA-ordning på vegne av barna våre. Hva tenker du om den rollen? Ja, det første jeg tenker er jo at når vi fikk Rebecca, hun etter hvert trengte såpass mye hjelp, hun hadde både en utviklingshemming og var muskelsyk og satt i rullestol og etter hvert tenkte veldig mye rundt seg, så tenkte jeg som de fleste andre foreldre at, vet du hva, dette skal vi greie selv. Ikke sant? Det er jo ikke sånn som man kan få inntrykk av noen ganger, at man jubler over at hyper, nå har jeg fått et barn som trenger masse hjelp, så nå kan jeg suge til meg det man kan få av tjenester. Fram med sugerøret. Ja, problemet er motsatt. Ja. Foreldre ønsker ikke fremmede folk inn i huset sitt, foreldre ønsker å greie å ta vare på sine egne barn, men så er det noen ganger at det rett og slett ikke går. Og en av mine kjernesaker er jo at da er det viktig at kommunen informerer om mulighetene før det rett og slett ikke går, slik at du får sykemeldinger og foreldre som ikke orker, og alt det medfører, faller ut av arbeidslivet og alt dette her. Men hører jeg et konkret tips her nå, eller er det et av tipsene folk kan ta med seg, at du spør heller om hjelp før du er helt utslitt? Ja, det er kjempeviktig, altså det å få oversikt om mulighetene, og så planlegge litt frem i tid selvfølgelig, for det er jo ikke alltid sånn at ting blir bedre og lettere, men ting blir ofte at man trenger mer hjelp etter hvert som barnet vokser. Og for oss da, så var vel Rebecca 8-9 år var hun. Første gang fysioterapeuten i kommunen snakket om dette med BPA. For det var lenge før rettighetsfesting, men det var en mulighet da også.
Og vi syntes det hørtes rart ut, at det skulle, liksom, at vi skulle være med ansett, og at vi skulle sette opp arbeidsplan, og Rebecca skulle bestemme hva man skulle bruke den personen. Det syntes det hørtes litt rart ut. Men så tenkte vi at det høres også egentlig veldig fint ut, for det vi var opptatt av var jo selvfølgelig at Rebecca skulle få lov å leve et liv som hun ønsket, komme seg opp om morgenen, komme seg på skolen, være aktiv, få lov å være med på ridning, gjøre sine hobbyer, og at vi foreldre kunne være i jobb. Og da var vi jo avhengig av at en hverdag gikk ihop, at man visste når folk kom, når folk gikk, at vi visste hvem som kom, at de kunne det de skulle gjøre når de var der. Så vi ble egentlig litt fascinert av dette, og tenkte at ja, kanskje det er mye arbeid, men etter hvert så viste det seg at det var jo ikke så mye arbeid heller. Det var flott å kunne være med og sammen med Rebecca bestemme hvem som skulle komme inn. Rebecca er jo helt annerledes enn Kim. Altså, hun var ikke interessert i motorsykkel, hun var interessert i å jåle seg til, hun var interessert i ridning, hun var interessert i seiling. Sant? Men også sånn tegning og kunst. Så det å få da en assistent som var opptatt av de samme tingene, var viktig for oss. Og selvfølgelig en som Rebecca knyttet seg til, slik at de fikk en god tone. Etter hvert så mistet hun også evnen til å snakke, for hun fikk respirator. Ja, da var det kommunikasjon, ikke sant? En som var god på kommunikasjon, om det var aksel, om det var at man var flink til å lese på munnen, eller tydelig. Så man kunne finne en, eller flere da, blir det jo, som på en måte passer til behovet. Så for å lage en lang historie kort, så hadde ikke vi fått den tjenesten, og selvfølgelig andre tjenester som vi fikk. Så kunne jo hverken kona mi, som er jordmor, og det er et yrke det trengs i samfunnet, vært på i full jobb, og jeg vet ikke om man trenger advokater, men i alle fall er i full jobb og bidrar i samfunnet. Og Rebecca har levd et veldig rikt liv med sine ting, og hadde vel siste skoledag bare noen uker før hun døde, så hun fikk blant annet på bakgrunn av tjenesten brukerpersonassistanse fra vår bydel da, i Oslo, et optimalt liv. Og så var jo Lise litt inne på det i stad, dette med veiledningsplikten til kommunen. Nå var jo dere heldige å ha en fysioterapeut som kom og informerte dere om BPA, og kunne ta et informert valg. Vi skal jo være veldig sånn løsningsorienterte. Hva er ditt beste tips? Det kan jo hende det sitter foreldre som hører på nå, funksjonshemma selv, som kanskje for første gang hører om BPA. Hvordan går man fram, Lise, for å begynne å snakke med kommunen om dette? Ja, nei, mitt beste tips er jo egentlig å kartlegge sitt eget behov først. Hva er det som er utfordringene? Hva er det man har behov for i hverdagen for at man kan få lov til å leve et likestilt liv og en god hverdag da, med god livskvalitet? Og det er man jo ganske kjent med allerede når man kanskje tenker på det å begynne å søke da, om en helse- og omsorgstjeneste eller BPA. Og så er det jo det å ha en god dialog med fastlegen sin, blant annet. Fordi fastlegen kan jo være med på å kartlegge assistansebehovet og på en måte skrive ut en legeerklæring som man kan bruke i en søknad, for eksempel. Og bare ta kontakt med andre instanser også. Hør litt med dem også. Bruk det apparatet man har rundt seg. Og ja, start litt derfra. Og så er det jo, man kan jo nå finne mye informasjon om BPA på ulike nettsider også. Så et Google-søk bare om BPA hjelper jo. Så. Ja, gode tips du har, Kim. Har du noen tips? Noen tips? Jeg vet ikke. Jeg visste jo ikke bedre da. Jeg trodde livet som rullestolbruker var hjemmesykepleien på morgen og kveld, og det var opp 7:30 i seng klokka 10 og 3 timer BPA om dagen. Da. Men det er jo det å ut og få informasjon, fordi man blir jo ikke fortalt noe. Det er liksom, hei Kim, det går an å ha BPA 24-7 faktisk. Eller det går an å ha BPA flere timer i løpet av døgnet enn det du har. I forhold til det å komme seg opp om morgenen og legge seg om kvelden og kunne stå opp og legge seg når en vil. For det visste jo ikke jeg. Men jeg erfarte jo det gjennom at jeg ble litt kjent med de miljøet, da, vil jeg kalle det, altså rullestolmiljøet da. Fikk høre at det var andre som ikke hadde... Høres ut som en bande. Ja. Rullestolmiljøet. Ja. Jeg kjenner til det. Ja. Ja, for jeg visste jo ikke bedre. For det var ikke så mange hos meg da, som var der jeg kom fra, da, som var ryggmargskadet. På like linje som meg, så
Det er det å heller søke informasjon og høre med andre da, i samme situasjon. For det er ikke akkurat at kommunen er vel ikke så veldig flink til å fortelle. Ingen som fortalte meg i hvert fall at de ikke kan få mer BPA enn 3 timer om dagen. Nei. Så kan man jo tipse andre om podcastserien vår og gjør, som vi håper gir noen konkrete tips. Nå skal vi være veldig løsningsorienterte. Mm. Vi har jo blitt enige om det, men det er jo vanskelig å bare være løsningsorientert, kjenner jeg litt på. Mm. Og BPA er jo den helse- og omsorgstjenesten som statsforvalteren, det er jo en sånn instans som skal passe på at kommunene gjør jobben sin. Det er den som blir mest omgjort og sendt tilbake til kommunene. Det betyr jo vel at kommunene gjør en litt slett jobb. Hvor trykker skoen? Ja, det er et godt spørsmål hvor skoen trykker, for vet jeg tenker ikke at det er fordi kommunen ikke vil eller gjør en slett jobb, men det handler om nok kunnskap der også. Men det er helt riktig som du sier. Altså, lovverket kom 1. januar 2015, og allerede i slutten av 2015, altså desember 2015, så var det daværende helseminister Høie og helse- og omsorgsdepartementet som så at kommunene ikke fulgte regelverket etter intensjonen, så de skrev da et rundskriv rundt alle kommunene for å presisere hvordan lovverket er å forstå. Hva er et rundskriv? Et rundskriv er som regjeringens og departementets, hva skal vi si, presisering, hvordan forstår vi dette regelverket. Og det ble sendt til alle kommunene i Norge, og det vil jeg anbefale hvis noen ønsker mer informasjon om BPA, og ha det med, rett og slett, det rundskriver. Det er veldig lettlest og fint, det er noen få sider. Og det er, sa advokat. Jo, men det er liksom fra departementet, det er ikke fra en advokat, eller fra, ikke sant? Det er fra departementet. Så gå inn på Google-søk, som det ble nevnt her, og skriv rundskriv departementet BPA, helse- og omsorgsdepartementet BPA 2015, så kommer det opp. Men poenget var altså at departementet så at reglene ble ikke fulgt etter intensjonen. Og så gikk det noen år, og fremdeles så mener da regjering at reglene ikke ble fulgt etter intensjonen, og man satt ned et norsk offentlig utvalg, et NOU, nettopp for å se på det. Hvorfor blir ikke regelverket fulgt etter intensjonen? Hva fant det med? Ja, nei, det handler om kunnskap, det handler om at dette er en tjeneste som må samordnes med andre tjenester, det, og ligger litt på siden ofte. Det handler om finansiering selvfølgelig, og finansieringsmodeller. Men jeg tror i bunn og grunn så handler det også om holdninger. Ikke dårlige eller gode holdninger, men bevisste holdninger. Fordi vi tenker jo om funksjonshemmede at det er omsorgstjenester vi skal gi. Vi tenker ikke så mye at, jo, men hva er det du vil da? Du tenker først og fremst ikke omsorg, du tenker at du vil leve aktivt, du vil være ute, du vil ta deg en utdannelse, du vil bo hjemme, du vil greie deg selv. Ikke sant? Så du har en annen fokus. Og dette lovverket ligger i helse- og omsorgstjenesteloven. Kanskje skulle det ligge et annet regelverk, kanskje NAV som et hjelpemiddel, et annet regelverk for å liksom tydeliggjøre hva det handler om da. Men kommunene blir flinkere, og veldig mange kommuner ser hvilket verktøy dette er nå, blant annet for å få folk gjennom skolegang og ut i arbeid, som sagt, kombinert med andre ytelser. Og så tenker jeg, synes egentlig Kim var inne på det i forhold til, man visste ikke bedre, og hva kan man forvente som funksjonshemmet, og det er kanskje noe av det jeg lærte mest når jeg fikk datteren min, var jo mine egne holdninger. Hvordan ser jeg på funksjonshemmet? Altså, det er ganske mye du må endre med deg selv. Tror du det er litt av problemet? Altså, det er lite representasjon i mediene, at kommunene ikke vet bedre, at det handler litt om menneskesyn også? Altså, ikke menneskesyn, for jeg nekter å tenke at liksom, folk i kommunene ikke har et godt og solidt menneskesyn, men det er det underliggende med kunnskap, ikke sant? Når du sier Kim, ja, men så kommer det kanskje en hjemmesykepleien en gang mellom 8 og 9, da. Men er ikke det bra, da, 8 og 9, ikke sant? Da kommer det en, nei, men hvis du skal være på jobb klokka 7:15, så er det ikke bra at det kommer en 9, ikke sant? Da må det komme en klokka 7:30, eller klokka 7, kanskje, for å få det til. Og bare en sånn praktisk ting gjør at du da kanskje ikke kommer jobb. Så det er liksom det å forstå den kompleksiteten av at folk vil bidra. Man vil være aktiv, man vil handle og lage mat selv. Vi kan også komme og lage maten, du vil lage maten selv, og så trenger du kanskje litt hjelp til å kokkelere og få opp i matvarer og få opp en dør. Men maten vil du lage selv. Så det er en annen måte å tenke på, som jeg tror bare man må vende seg til. Tenker du at man må ta tida til hjelp?
Eller anbefaler vi folk å anke litt? Altså, det er jo med å kanskje pushe noen grenser. Ja, jeg tror det er veldig viktig at man bruker ankemuligheten som den er, da, hvis man får avslag eller får alt for få timer. Så tror jeg det er veldig viktig, og statsforvalteren, som sagt, jo 40% av tilfellene omgjør disse vedtakene, og det lærer kommunen av. Mm. Kommunen leser det som kommer fra statsforvalteren og lærer av det. Så det tror jeg er viktig. Vi må si fra, det er viktig, hva vi ønsker og hvorfor. Dette er jo jobben din, Lise. Dette sitter du med hver dag. Ja, her har jeg mye tanker. Få høre. Ja, jeg tenker det at å ha kunnskap om sine egne rettigheter, det hjelper jo veldig i møte med kommunen, blant annet. Det er jo bare det at i forhold til den samtalen man skal ha med kommunen ofte, de skal jo ha et kartleggingsmøte ofte man har, etter man har sendt en søknad. Og da er det jo det at hvis man vet litt hva man har krav på, og sette ned foten litt egentlig, i forhold til hva man ønsker og hva man har behov for, så blir man jo mer hørt, og på en måte. Og jeg tenker også at det er veldig viktig, og så tenker jeg også at alle har jo iboende menneskerettigheter, at det må man ikke glemme. Og menneskerettigheter skal vi faktisk prate om i neste episode, det blir også veldig spennende. Du sier menneskerettigheter, handler brukstyrt personlig assistanse om menneskerettigheter? Ja, i begynnelsen gjør du det, for det handler om å få lov til å påvirke hvordan man skal leve sitt eget liv. Og så er det selvfølgelig noen rammer, alle skjønner det, innenfor økonomi og sånt, men det er nettopp det handler om. Og det som er kjernen i menneskerettighetene, vet du, Hege, det er jo det at hvis vi tenker på kommunal forvaltning da, eller offentlig forvaltning, det er jo at man kanskje på 70-tallet, 60-tallet tenkte at alle er menn 40. Og så, jo, men det er sant, sånn tenkte man på 60-tallet, og gjerne hvite også faktisk tenkte man på 60-tallet. Uh-huh. Og så lager vi tjenester som er tilpasset, hva skal vi si, en sånn middelperson, og de som ikke hører inn i den gruppa, ja, de får tilpasset seg så godt de kan. Men så kommer hele menneskerettighetsdiskusjonene, både når det gjelder kultur, når det gjelder selvfølgelig mennesker med nedsatt funksjonsevne, når det gjelder kvinner selvfølgelig, på 70- og 80-tallet. Og så dreide dette seg til noe helt annet, nemlig at når vi skal organisere et samfunn, så handler det om å se at vi er forskjellige. Tjenester må være forskjellige. Tjenester må være tilpasset. Det er altså ikke tjenester som skal tilpasse seg mann 40 år, men det er tjenester som skal tilpasse seg at vi er veldig forskjellige alle sammen, heldigvis. Så da må man ha et større spekter av tjenester for å fylle det kravet som menneskerettighetene setter. Og det er krevende, vet du. For det er mye lettere å lage samlebånd og bokser enn å tenke at en barnefamilie med et barn som ønsker å bo hjemme, ja, trenger kanskje en helt annen type tjeneste enn en person som blir funksjonshemmet kanskje når den er 30 og har andre behov. Og så er det noe som er et tredje behov. Og så er det en familie som kommer fra et helt annet land som har et fjerde behov. Og dette er krevende, men hvis man greier å få til det, hele tanken bak likestilling og diskrimineringslovverket er jo å bygge ned samfunnsskapte barrierer. Og det er disse tankene om at liksom, hvis du ikke er sånn og slik, ja, så er det egentlig vanskelig. Nei, det er motsatt. Samfunnet har en plikt til å tillate deg at vi er forskjellige. Så det er bunnen av menneskerettighetene, og det er klart, BPA kommer inn som en del av dette, ved at du i større grad får påvirke hvordan du lever ditt eget liv. Da. Mm. Og mye har jo skjedd. Mm. Altså, jeg er jo veldig, veldig glad for at jeg lever i 2022. Er vi kommet til 2022? Ja, snart 2023. Det er kjempefint å se utviklingen, er det. Ja. At, fordi, ikke sant, man har like, altså, jeg som alle andre, og alle som, ikke sant, uansett av grad av funksjonsvariasjon, da, så har man jo rett på et godt liv. Mm. Så det er jo det som menneskerettighetene på en måte bunner i, da. Og så handler dette, hvis vi snakker med økonomi, da, så handler dette om god økonomi. Altså, det er 360.000 uføre i Norge i dag. Hør på det tallet, 360.000 uføre. Mm. 6% av alle ungdom som går ut av videregående går rett ut i uførhet. Mange av de som er uføre i dag og mottar samfunnets, hva skal vi si, støtte i form av penger, sier at de ønsker å delta.
Vi ønsker å jobbe, vi ønsker å ta høyere utdannelse, vi ønsker å være mer ute i lokalsamfunnet vårt. Kjenn meg igjen. Men da er det noe som er på plass, ikke sant, for å få det til. Så dette er jo også veldig god økonomi for samfunnet, å tenke hva skal vi gjøre for at man ikke bare mottar en passiv ytelse, altså penger. Hva skal vi gjøre for at folk, hvis de ønsker det, kan komme seg til jobb og skole og aktivitet? Og det kan være all mulig aktivitet, det kan være frivillig i en idrettslag, det, eller delt i et idrettslag, eller drive på med politikk. Det kan også være meningsfylt, hvis det er meningsfylt, med demokratiutvikling, og jo flere du får inn i politikken, så får du et bredere syn på hvordan et godt samfunn skal være. Så dette er jo de store bildene. Jeg tenker jo en annen ting er jo også den posisjonen du kan ha hjemme i familien. Hva det har betydd for datteren min å være litt mer likestilt, og kunne få litt oppgaver og tjene seg ukepenger, og det er klart hun bruker assistenten sin for å få til det, men hun får en helt annen posisjon. Jeg kan være mamma på en helt annen måte. Du er jo kjæreste, Kim. Ja. Du kommer litt bra på. Ja. Jeg har kjæreste, samboer. Ja, hva vet du hva betydde i forhold til å liksom være hele deg, da? Hele meg. Din andre halvdel. Ja. Altså i forhold til min samboer? Ja, parforhold. Ja, parforhold. Ja, det er jo det. Det er jo det det handler om, at hun skal jo være da kjæreste, og ikke pleier. Mm. For det gjør jo noe med et forhold på sikt. Så jeg har jo vært i noen forhold tidligere der det var litt mye sånn, og det gikk jo... Snikskryt. Det gikk jo skjeis. Det er jo ikke bra i det hele tatt, men det er jo det å kunne skille da, på det å være kjæreste og pleier da, som er... Det som er det store positive med å ha BPA, da. Ja, selvfølgelig, du får jo noen andre mennesker inn i livet ditt. Men det er bare det at du må kunne pleie det der kjæresteforholdet, som jeg sier, da. Det er veldig fint. Hvordan er det å ha, nå er vi inne på det, å ha flere mennesker inn i livet. Nå er jeg personlig veldig glad for at man får velge de menneskene som skal være så tett på at det valget ligger hos oss. Hvordan opplever du det å ha folk så tett på i mange situasjoner, sikkert, ja? Det går bra, da. Sånn som jeg husker jo i starten, sammenlignet med hjemmesykepleien som jeg hadde, da, så var det ukentlig, så var det sånn 20-30 forskjellige mennesker innom meg, da, for de var jo innom 4 ganger om dagen, og minimum 4 ganger om dagen, og da var det jo selvfølgelig nye mennesker hver eneste gang, og nye mennesker hver eneste dag. Og så hadde jeg jo assistenten min da, utenom det her. Så, men etter hvert, da, som jeg skjønte litt bedre, da, som jeg sa i sted at jeg ikke gjorde det til å begynne med, jeg skjønte ikke bedre, det er rullestolbruker, da skal jeg med sykepleien morgen og kveld, og du har 3 timer på dagen. Så fant jeg ut at jeg kunne ha litt mer, og fikk det her flere timer, og fikk ansatt flere assistenter, og det som er, da blir jo ting mye enklere da, for da blir det færre mennesker å forholde seg til da, som da gjorde selvfølgelig mye, mye bedre da. Og du tenkte du, liksom, når du var nyskadet, at du skulle tilbake til jobb og jobbe sånn som du gjør nå og delta, liksom? Nei, jeg gjorde ikke det til å begynne med. Jeg husker første vinteren, for jeg jobbet jo som stillasbygger, og den første vinteren det var jeg var skadet, det var den vinteren det var sånn 30 minus ut der, og jeg bare, takk Gud at jeg kanskje har motorsykkel. Det var min tanke den vinteren der. Så, men nei, det var 4 år jeg drev med opptrening og hjemmesykepleien, og etter hvert så tenkte jeg det, herregud, jeg er alt for ung til å råtne bort som uføretrygd da. Og da fikk jeg høre litt mer om at det var mulig å få mer time BPA. Søkte på dette, begynte på skole, fått meg en utdannelse, og senere kommet i jobb etter det da. Hva utdannet du deg som da? Jeg har en bachelor i økonomiadministrasjon da, på universitetet da, i Sørøst-Norge. Bø. Bø? I Bø. Vi har jo vært litt inne på det. Jeg har også lyst til å prate bittelitt mer om søknadsprosessen. Du var jo litt inne på dine tips. Ja. I forrige runde når vi skulle søke flere timer hjemme hos oss, da. Så valgte vi også å ha litt fokus på, en ting er jo alt assistansebehovet du har, bringe hjelp til påkledning, til stell. En annen ting er jo det fokuset på alt man kan få til hvis man får BPA. Ja. Jo, da vet jeg at jeg kan jobbe 100%.
Da vet vi at Sara får mulighet til å være med på aktiviteter du ellers ikke ville vært med på. Hvordan får man fram dette aktivitetsbehovet, at det ikke bare blir en ren pleie og omsorg? Godt spørsmål da. Jeg tenker det er altså, å prøve å skissere det, prøve å få skrevet det på papir egentlig. Om det spørs jo litt om det gjelder barn for eksempel, eller om det gjelder en voksen person. Og så er det jo det å, ikke sant, hva tenker man hvis man har en assistent, hva kan den assistenten bidra med, ikke sant? Og hvis man begynner å tenke den banen først, så tror jeg nok man vil komme frem til ganske mye bare av det. Mm. Jeg tenker at hvis vi skal si litt om sånn, noen tips til dialogen da, som må være med kommunen, for det er kommunen som betaler for tjenesten, om den leverer den gjennom kommunen eller gjennom en leverandør, så man må få et vedtak i kommunen på dette. Så man må samarbeide og ha en dialog med kommunen. Og det første jeg ville startet med er rett og slett å og satt meg inn i regelverket på en enkel måte. Man kan lese dette rundskrivet, det synes jeg er veldig nyttig. Jeg gjentar det, jo, men 2015, BPA, rundskriv, helse- og omsorgsdepartementet. Hvor mange sider er det da? Får jeg la meg overbevise? Det er 7 sider, men det er 7 sider med veldig god, objektiv og grei informasjon. Og når jeg sier objektiv, så er det veldig fint, for det å lese det rundskrivet, det kan også ergoterapeuten eller fysioterapeuten i kommunen gjøre. Det er liksom ikke noe som jeg har skrevet, eller en leverandør har skrevet. Det er liksom fra departementet. Og så er det da å ha et bevisst forhold. Hvis det er et barn for eksempel, da, hva er det barnet ønsker, og hva er det familien trenger for at dette skal fungere? Og da, nå har jo alle barnefamilier med funksjonshemmede barn krav til å ha en koordinator. Det er et nytt lovverk som har kommet. Og den koordinatoren skal ha en oversikt over andre typer tjenester også. Så for eksempel, er det viktig for oss at vårt barn kommer seg opp på skolen hver dag, får en verdifull skolegang og kommer seg hjem trygt? Ja, ok. Da er BPA muligheten for å komme seg opp, få stell, få på seg klær, komme seg ut i drosja, komme seg frem til skoleporten, og så er skoleassistent fra skoleporten og gjennom skoledagen, og så er BPA hjem igjen. Men det kan være samme person, ikke sant? Og for deg så burde det egentlig ikke bety om det er BPA eller skoleassistent, men det er samme person. Man må snakke med kommunen om det. Det er et ønske. Og så må man beskrive hvorfor det er viktig da, å ha en skoleassistent, og at det er viktig å komme på morgenen og få på seg klær og sånn. Og dette med aktivitet, det glemmer man jo ofte, ikke sant? Fordi man tenker at vi skal få til dette så godt som mulig. Men hva ønsker barnet å gjøre, eller ungdommen eller en voksen å gjøre? Hva slags type aktivitet utenfor hjemmet kan være aktuelt? Og der ser vi jo at de som er flinke til å argumentere for at man er aktiv, de får mer enn de som sier at nei, jeg liker å se på TV-en. Mm. Så jeg har jo en god venn som er lokalpolitiker, og han har BPA rundt på valgkampmøter. Ja, da er du flink til å argumentere, men han får det. Det er en del av fritiden hans. Innimellom her så er det vel en eller annen, hva er det man ønsker å få til? For Rebecca så var det en ridning. Og det var det å være store søster, ikke sant? Så det var det å kunne greie seg selv på toalett og alt det som er med hygiene å gjøre, ikke sant? En 15-16 år gammel jente ville håndtere det selv gjennom en BPA-assistent og ikke en pappa. Det er det som går på venner. Komme seg en gang blant på kino og komme seg alene på kino. Og ungdom, vet du, skal etter hvert løsrive seg fra foreldrene, så liksom det er hva ungdommen selvstendig kan gjøre. Så det er egentlig å snakke med enten barn eller ungdommen, eller deg selv da, hvis du er voksen. Hva er det som jeg har behov for? Og så må man jo selvfølgelig snakke med kommunen, og så får man ikke alt man da tenker at man har behov for. Men det er veldig viktig at da man allierer seg med en fysioterapeut, ergoterapeut, ansvarsgruppemøte, koordinator. Hva er muligheten her, og hvorfor ønsker vi dette? Og ikke gå inn i tanken i samtalen med kommunen og tenke at de vil bare lure meg. Nei, kommunen de er stort sett veldig redelig, skikkelig flotte folk som jobber der. Så det er å få et felles utgangspunkt. Hva er mulighetene rundt dette med BPA? Og da tilbake til dette rundskrivet. Hvis kommunen ikke vet så mye om det, små kommuner kanskje aldri hatt en BPA-sak før. Les dette, kan vi se på det sammen. Ja. Og så det som Kim sa, det å ta kontakt med brukerorganisasjoner, være med på samlinger og få informasjon, kjempeviktig. Høre andres erfaringer, som da har kommet til jobb, tatt bachelorgrad,
Så får du håp og drømmer også om hva du kan få til, selv om livet blir annerledes enn det man trodde. Så det er også kjempeviktig, lære av andre, som Kim. Ja, selvfølgelig, vi vil jo dele erfaringer da. Mm. Det er jo på lik linje innenfor alle yrker og, jeg vil si, yrker og alle idretter og alle miljøer og sånt. Mm. Vi jo deler med oss hvis jeg er en nyskadd hadde kommet bort til meg og spurt om hvordan lever du, hvordan har du det, har du BPA og sånt. Nei, vi vil ikke prate med deg. Finn ut av deg selv. Jeg hadde jo aldri sagt det, ikke sant? Ja, men kjenner du litt på det ansvaret? Jeg kjenner litt på det ansvaret, og er en av grunnen til at jeg er så glad for den podcasten, nettopp at de erfaringene jeg har gjort skal ha noen nytteverdi for de som kommer etter, da. At, at veien skal være litt lettere å gå, eller rulle, for de som kommer etter oss. Føler du noe ansvar? Jeg vet ikke. Både ja og nei. Jeg føler ikke noe ansvar, men jeg føler at jeg har lyst til å ta det ansvaret. Ja. Heller det. Og hjelpe andre da, sånn at de kommer litt lettere i gang enn det jeg gjorde, der jeg måtte finne ut av alt selv da. For at, som jeg sa, at kommunen opplyser jo ikke om noen ting av hva du har av rettigheter til, liksom, og hva du har muligheter til. Så jeg gikk jo den litt lange veien, og så var det sånn en stahet som gikk i meg da, at nå gidder jeg ikke å være uføretrygd resten av livet, nå må jeg finne på et eller annet og komme meg videre, for nå er det så drittlei Netflix og opptrening. Vi var litt inne på det med overganger, jeg tenker jo at en, og det er jo noe alle må gjennom, men en veldig stor overgang, og kanskje særlig for de som har en funksjonsnedsettelse, er jo overgangen fra barn til voksen. Noen skal jo ta over ordningen sin selv og få lov å lede og bestemme og bli myndig. Noen vil jo trenge hjelp i det med arbeidsledelse, også etter 18 år. Hvordan fungerer det? Ja, det kan jeg si litt om. Altså, BPA har du krav på uavhengig av, hva skal vi si, din mentale situasjon. Altså, du kan være utviklingshemmet, eller du kan være ikke. Så alle har krav på BPA, så det er klart noen vil ha noe mer hjelp, behov for hjelp å organisere enn andre. Men det som jeg vil si først, mange i kommunene sier at ja, men dette er krevende, det er vanskelig, du tar på deg et stort arbeidsgiveransvar, og du tar på deg et stort ansvar liksom, å organisere dette. Det er ikke riktig. Hvis kommunen leverer tjenesten selv, så er det kommunen som er arbeidsgiver, og som må følge opp alle lover og regler rundt arbeidsmiljø og skatter og alt dette, ikke sant? Og hvis det er en leverandør som har gjort dette på vegne av kommunen, så er det leverandøren som er arbeidsgiver. Så du tar ikke på deg noe arbeidsgiveransvar. Det er det profesjonelle som monterer lønninger og alt dette regelverket. Men det du gjør, du er arbeidsleder. Du organiserer altså hverdagen, din egen hverdag. Som om du hadde bein og armer som fungerte, ikke sant? Og det mener jeg de aller fleste kan få til, og gjerne med litt hjelp. Hva er det jeg ønsker å gjøre? Hvordan ønsker jeg å gjøre det? Hvordan ønsker jeg å organisere mitt eget liv? Hvordan ønsker jeg å dusje? Hvordan ønsker jeg å komme meg ut blant venner? Det er det. Og så må man passe på å føre timer, og at man er innenfor vedtak, og ikke bruke flere timer enn det man har fått lov til. Men det er klart at det, hvis du har en utviklingshemming, for eksempel, og er over 18 år, så kan du jo være en verge da, som gjør det arbeidet. Og da bør du jo være en verge som kjenner deg godt, slik at det er brukerstyrt, som vet hva du har behov for, og i dialog med den utviklingshemmede, hva er det jeg ønsker å bruke BPA-en til. Så det er klart at ja, det er en overgang hvis du lar foreldrene dine styre hele ordningen til du blir 18, og så må du styre den selv. Til dere foreldre der ute, allerede ved 15-16 års alderen, og kanskje før det, la barnet i større og større grad ta ansvar for den arbeidslederrollen, og så må dere supervise og passe på. Mm. Slik at når barnet er 18 år, så har man faktisk lært å organisere livet sitt. Det husker jeg, det var en fysioterapeut som ganske tidlig sa til meg at vær litt forsiktig med det med lært hjelpesløshet. Ja. Altså, du må tørre å la dem prøve, og de skal dette litt ut av stolen, og de må få lov å prøve seg de også. Ja, nei, det er jo, vi har jo noen historier, ikke sant, hvor man sier, vet dere hva, sønnen min på 17 år var ute og drakk øl i går, ikke sant, og med BPA-assistent, han hadde ikke kunnet løfte den ølen hvis det ikke hadde vært for BPA-assistent. Nei, ok. Men er det lov, advokat Lippestad? Ja, det er lov, fordi at assistenten gjør det som en person innenfor livet min rammer. Da. Men jeg løfter opp et ølglass, det er lov. Men det gjør jo mange 17-åringer da. Tar seg en øl, ikke sant?
Og det er ikke noe, det er ikke noe krise det. Vi foreldre, vi må faktisk tenke at vel, det er ikke unormalt at man gjør ting som ikke er så i boka klokt å gjøre da. Ikke sant? Det er en del av utviklingen til en person, en naturlig utvikling. Ta en øl. Jeg snakker ikke om grøftefyll, altså jeg snakker om en øl sammen med venner og hygger seg. Så man må også... Hører dere? En øl! Ja. Det var hørt jeg ble dumt, men du skjønner hva jeg mener. Det jeg mener å formidle, det er at det er ikke krevende og vanskelig å være arbeidsleder. Ikke vanskelig enn det å organisere sitt eget liv, da. Og det kan være vanskelig til tider, men det er ikke noe vanskelig fordi du har en funksjonshemming. Det er fordi du ikke kan løfte armene og beina dine. Jeg kan skyde en ting der, da. Liksom, det er derfor at du sier at jeg må ikke ta på deg for mye oppgaver. Men uansett at den 17-åringen blir 18 år, hvis den hadde vært funksjonsfrisk og skulle begynt en jobb, tror du han hadde bare blitt kastet ut i det nå for å klare seg selv? Mm. Nei, den hadde jo fått opplæring, oppfølging, veiledning i en ny jobb. Mm. Det blir jo akkurat det samme som du blir arbeidsleder da, i en ordning. Så får du jo oppfølging og veiledning og... sånne ting da, gjennom leverandør da, om det er kommune eller om det er en privat leverandør. Mm. Du blir jo ikke bare palmet ut på dypt vann og så klarer deg selv nå for å styre livet ditt. Ja, for det er litt viktig, for det er jo ikke bare å få folk inn i huset. Jeg tenker når vi hele tiden kaller det et likestillingsverktøy, at det blir liksom upersonlig, for assistentene er jo også mennesker og har noen rettigheter og... Tenkte vi sånn helt avslutningsvis, skulle gi noen tips da, hvis noen der ute lurer, hvordan er man en god arbeidsleder? Hvordan tar man vare på egne behov samtidig som man, eller arbeidsmiljøloven for eksempel? Nei, altså, det første er jo å være litt klar på hvem ønsker jeg å samarbeide med, hvem ønsker jeg å ansette som assistent inne i huset mitt. Ikke sant? Ønsker jeg en som blir en del av familien, eller ønsker jeg en som trekker seg litt tilbake når arbeidet er gjort? Ønsker jeg en som er utadvendt og prater på inn- og utpust, eller ønsker jeg en som heller leser en bok når det ikke er noe å gjøre? Altså, man må jo, det er viktig. Og så er det selvfølgelig at den du ansetter er jo ansatt, som du sier, og arbeidsmiljølov, og skal det varetas på en god måte, er kjempeviktig. Så det er noe man må få kunnskap om, og det vet jeg både kommunen og leverandører er flinke til å lære opp folk. Da. Og til de som har lyst til å bli assistenter. Ja, det er viktig. Ja, for det er mangel på det også, vet du. Så vil jeg si at det er en av de mest meningsfylte jobber du kan ha, og veldig fleksibel jobb da. Hvis du er student for eksempel, og skal studere 5-6 år, og ha dette som en studiejobb, kanskje 5, kanskje 10 timer i uka, da kan jeg love dere at det er en jobb som du aldri vil glemme, og som du vil lære masse av, og være med å utvikle mennesker. Mm. Jeg tenker at det er kanskje den største utviklingen jeg har hatt som arbeidsleder, er litt sånn hva ser jeg etter assistentene? Mm. Det jeg har skjønt etter hvert er at det er jo nettopp den kjemien som er det viktigste, og så kan jo alt annet egentlig læres. Mm. Men hvis man har god kjemi og snakker lett og ledig sammen, vi ønsker jo assistenter som tar litt plass da, i huset vårt. Mm. Vi liker de best. Du, Kim, hvordan er man en god arbeidsleder? God arbeidsleder? Jeg lever veldig mye til det der gi og ta prinsipp. For det kommer man veldig langt med. Man må liksom ikke bare tenke meg. Ja, det er jeg som trenger hjelp. Men hvis det bare går meg, så går det jo gærent at det blir jo fort litt utskiftninger og det ene med andre. Men så er det jo å inkludere de da. Og så er det det selvfølgelig å prøve. Det er jo litt vanskelig akkurat det der å prøve å skille på det der med venn og jobb. Hvis jeg kan kalle det det da, assistentene. Ja, ja. Er jo faktisk på jobb. Så er det å klare å skille det, da har du kommet veldig langt. Også i forhold til det du snakket om assistenter og sånne ting da, å få inn det er jo, en assistent det krever jo ikke noe utdannelse eller noen ting, men det er jo kjemi som du sier, og det jeg tenker aller, det beste en assistent burde tenke egentlig, det er, hvordan vil jeg selv hatt det? Du trenger ikke noe utdannelse for å kunne tenke det. Nei. Bra. Veldig viktig. Har du noen tips, eller du lever jo ikke med BPA selv, men du jobber jo såpass tett på fagfeltet at... Jeg føler at dere begge dekte, eller alle tre dekte ganske bra, egentlig, men det er jo litt med kjemi, ja. Det er jo viktig, tenker jeg. Man kommer jo langt med god kjemi, og at man føler at man kan opparbeide seg en relasjon da, til assistentene sine, og at de på en måte ser, altså at de ser deg, og vice versa da, egentlig.
Så ja. Det, kjemi. Mm, god kjemi og ja. Godt tips. Mm. Dette er kanskje det viktigste argumentet for en kommune også til å se på BPA som en løsning, fordi i kommunene vet vi det er stor mangel på helsefaglig personell, om det er sykepleiere eller andre helsefaglig personell. Og det er klart at det vi snakker om her er jo ikke helsefaglig personell, men praktisk kunnskap, slik at man får rett og slett god hjelp uten å bruke de, hva skal vi si, som trengs i andre deler av kommunen, sykepleierne for eksempel. Og det er kjempeviktig i en tid hvor helsepersonell er stor mangelvare, og vi vet at eldre og andre trenger gode faglige folk rundt seg på helse og omsorg. Og så er brukerstyrt personlig assistanse praktisk bistand. Da har vi nærmet oss slutten på denne første episoden av Rettighetspraten. Tusen takk, Kim og Lise, for at dere ville være våre første gjester. Har det vært ordentlig å være her, eller? Takk for at jeg fikk komme. Ja, takk for at jeg fikk komme. Litt som frivillig tvang. Frivillig tvang, kaller jeg det. Jeg har lurt Kim litt på plass her i dag. Du, Geir, var det en ordentlig start? Ja. Er du klar for... Vi tar og fortsetter flere uker, vi. Vi gjør det. Og som jeg sa innledningsvis, jeg synes dette er veldig meningsfylt. Det å få kunnskap ut. Jeg vet at alle som jobber i en kommune, og alle som bor i en kommune, ikke sant, de har gode holdninger, men det er dette med kunnskapen. Å få kunnskap ut, hvis jeg kan bidra litt til det, så jeg synes jeg det er veldig verdifullt. Så jeg er veldig glad for å være sammen med deg, og få lov til å gi informasjon om mange ting som vi skal gjøre gjennom disse podcastene. Mm. Vi skal det, og så må vi jo få lov å takke Drammens biblioteket, ja. Fordi at vi får lov å spille inn podcasten her. Vi var jo på leit etter et podcaststudio som Kim og andre gjester, alle gjestene våre, kunne komme seg inn på. Det var litt vanskelig, ja. Men heldigvis så var Drammens biblioteket både tilgjengelig for alle og også villige til å ta oss imot. Og det er jo veldig kult her. Utrolig kult. Utrolig kult. Å komme inn et sted hvor alt er universelt utformet og tenkt på at alle skal få lov å bruke biblioteket er en... Det er menneskerett etter det også. Det er deilig, stolt av Drammen. Du, neste episode, vi har jo pratet litt om det i dag, vi skal prate om menneskerettigheter. Ja. Vi får gjester da også. Tom Tvedt, som er leder i Norsk Forbund for Utviklingshemmede, kommer. Skal du lese deg litt opp før neste episode? Eller? Ja, må forbund med alt det, men det er klart at jeg gleder meg til å høre hva Tom Tvedt har å si. Det er en stor debatt i samfunnet om vi skal innføre det som kalles CRPD, FNs menneskerettighetskonvensjon for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Mange i Norge vet ikke at vi ikke har den, faktisk. Men Norge har ikke inkorporert den i norsk lov enda. Men hva betyr det når den kommer? Og hva er menneskerettigheter for utviklingshemmede? Det er kjempespennende. Så jeg gleder meg til å snakke med Tom. Og deg. Og meg. Og deg. Takk. Nei, jeg gleder kinderegget vårt. Nei, jeg gleder meg selv, ja. Men da sier vi takk for i dag. Og så håper vi at dere også vil høre på oss neste gang. Ha det godt. Ha det godt. Ha det. Ha det.